Kapittel 2. Jeg vil stå på min vaktpost og stille meg på festningsmuren. Jeg vil holde utkikk og se hva han vil tale til meg, og hva jeg skal svare når jeg irettesettes. Da svarte Herren meg og sa, skriv synet ned. Ja, rist det tydelig inn på tavler, så den som leser det kan løpe av sted. For synet gjelder en fastsatt tid som ennå skal komme. Det lengter etter enden, og det skal ikke lyve. Selv om det dryger, så vent på det, for det skal sannelig komme. Det skal ikke utebli. Se, der er den oppblåste. Hans sjel i ham er ikke oppriktig, men den rettferdige ved sin tro skal leve. Sannelig, vinen sviker den stolte mann så han ikke får ro. Han er grådig som dødsrike, han er som selve døden, som aldri blir tilfreds. Han samler alle folkeslag til seg og hoper opp alle folkene hos seg selv. Skal ikke alle disse lage ordspråk om ham? Fortell en spottende gåte om ham og si, ved ham som hoper opp det som ikke er hans, hvor lenge skal han lesse på seg pantegods? Skal ikke dine långivere plutselig reise seg opp? Skal de ikke våkne, de som får deg til å skjelve, og du blir hans bytte? Fordi du har plyndret mange folkeslag, skal alle som er igjen av folkene plyndre deg. Det skjer fordi du har utøst blod av mennesker og utøft vold mot landet og staden og alle dem som bor i henne. Ved ham som jager etter urett vinning for sitt hus, så han kan bygge sitt rede høyt oppe, for å bli utfridd fra den onde ulykkens kraft. Dine råd bringer skam til ditt hus. Du gjør ende på mange folk, og du synder mot din egen sjel. For steinen skal rope ut fra muren, og bjelken fra tømmeret skal svare den. Ved ham som bygger en by med blodsutgytelse, som grunnlegger en by ved misgjerning. Se, er det ikke fra herskarenes herre det kommer når folkene bare strever for det som brennes opp av ilden, så folkene tretter seg ut forgjeves? For jorden skal fylles med kunnskapen om Herrens herlighet, slik vannene dekker havdypet. Ved ham som gir sin neste å drikke, ja, tømmer ut en vinsekk, så det blir drukkenskap, så du kan se deres nakenhet. Du mettes med skam i stedet for med ære. Bare drikk du også. Vis deg fram med forhuden. Beger i Herrens høyre hånd skal vendes mot deg, og vanære skal dekke over din ære. For volden som er gjort i Libanon skal komme over deg, sammen med villdyrenes ødeleggelser, det som forferdet dem. Det skjer fordi du har utøst blod av mennesker og utøft vold mot landet og alle dem som bor i henne. Hvilken nytte har gudebildet når formgiveren har skåret det ut? Hvilken nytte har det støpte bildet som bare lærer fra seg løgn? Hvilken nytte har det om formgiveren stolte på sitt verk, de stumme avgudene han lagde? Ved ham som sier til trestykket, våkn opp, eller til en målløs stein, stå opp. Skulle steinen lære ham? Se, den er belagt med gull og sølv, men det finnes ikke ånd i den. Men Herren er i sitt hellige tempel. Hele jorden skal være stille for hans ansikt.